baixa, tudo. E aí, tá piando. O Glauber Silva treinando. O Glauber Silva pode. Hello.
banen. Thank you.
Yep. Quédate aquí, por favor. Då får man hämta hela bilen. Nej, så du sitter i huset om man lägger. Det är en bra hållning.
Nei, jeg syns ikke noe. Bare tenk på, hvis du ikke har lyst til å spille, så kunne jeg satt deg ut. Men som jeg har satt ut mange ganger. Jag vill ha
Jävla dålig alltså. Jeg fikk tre på vanlig fire her, veiva og drunk til venstre. Bra, Kjell. Bra, Keldemann.